Så nå skal vi finne variansen av den stokastiske variabelen, og her blir det en del regning. Sannsynligheten for slurvefeil er stor, men forhåpentligvis går det bra. Vi betegner variansen med liten sigma opphøyd i andre, og vi har jo snakket litt om hvorfor vi foretrekker kvadratavstand over vanlig avstand. Det snakket vi om i videoen om varians, hvis du ikke har sett den inna. Kan det være en idé? Dette er altså variansen av y. Og den regner vi ut på følgende måte. Vi tar forventningsverdien av liten x, som er de her, minus forventningsverdien av den stokastiske variabelen, men den betegner vi også som en my, eller mu, det var my. Og så oppgjør vi det her i andre. Og derfor kan vi bruke måten vi faktisk fant forventningsverdien på, som var rett og slett ved å summere. Og det vi summerer nå, det er da x minus my opphøyd i andre, multiplisert med sannsynligheten for at den stokastiske variabelen får den verdien vi driver på med. Så det her og det her blir da det samme tallet. Så vi skal summere opp alle dem vi har, og vi har jo fra 0 til 4 i det tilfellet her. Så i første omgang så er lille x 0. Vi får 0 minus my, som er 11 seksdeler, som vi fant i forrige video. Og det her skal opphøyes i andre. Og så skal vi gange det med sannsynligheten for at, at vi fikk nøyaktig ett grønt kryss når vi kjører gjennom de her kryssene. Nei, sorry, for at vi fikk ingen, og det var 2 24-deler. Så vi ganger det her med 2 24-deler. Og det var den første, da har vi tatt 0. Så plusser vi på det samme for 1. Da er det 1 minus 11 seksdeler på de andre, multiplisert med 7 24-deler. 7 24-deler. Så det samme for 2. Da er det 2 minus 11 seksdeler oppi de andre, multiplisert med 9 24-deler. Håper har nok plass til å gjøre det på en linje. Så er det 3 minus 11 seksdeler oppi de andre, gange 5 24-deler, pluss 4 minus 11 seksdeler oppi de andre, gange 1 24-del. Håper du fikk med alt det der. Du kan jo sette i gang og skrive inn det her på en kalkulator med en gang, men jeg synes det er veldig kjedelig å drive og skrive inn så store ting der det er så mye rot på en kalkulator, så vi kan heller prøve å forenkle litt. Så 0 minus 11 sekstendeler, det er jo kun minus 11 sekstendeler, jeg mener seksdeler. Og det her oppe i de andre, da er det jo egentlig bare å fjerne fortegnet og opphøye den positive i andre i stedet. Så vi får 11 seksdeler oppe i de andre. Men vi er kanskje klar over at når vi opphøyer en brøk i en eksponent, så er det egentlig bare å fordele den eksponenten på både teller og nevner. Så vi får det her. Det er bare det her. Og så ganger vi det med 2 24-deler. Og som vi kan med brøkregning, så er det jo egentlig bare at når vi multipliserer to brøker sammen, så multipliserer vi sammen teller og nevner. Så vi kan skrive det her som en stor brøk allerede nå. Så 2 24-deler. Da har vi satt sammen hele det her. Så får vi neste. 1 minus 11 16-deler. Dette er jo 6. Så er 16-deler igjen, sorry. Dette er jo 6 seksdeler. Så vi får 6 minus 11, som er minus 5. Så da får vi minus 5 opphøyd i andre, over 6 opphøyd i andre. Minus 5 opphøyd i andre, det er jo det samme som 5 opphøyd i andre. Så vi får 5 i andre, over 6 i andre, gange 7, 24-deler. Det var det samme som vi gjorde her. Og så pluss. Dette er jo 12 seksdeler, for det er jo 2, så det er til sammen 1 seksdel, og 1 seksdel oppi de andre, det blir 1 i andre over 6 i andre, utvide for å multiplisere med 9 24-deler. Her har vi 3, som er det samme som 18 seksdeler, og 18 minus 11 er 7, så her får vi 7 i andre
over 6 i andre, multiplisert med 5 24-deler igjen. Og så har vi 4 minus 11 6-deler. Det blir 24 minus 11, det er 13. Så vi får 13 6-deler inni her. 13 i andre over 6 i andre, gange 1 24-del. Og nå ser vi at vi har samme nevner på alle de brøkene her. Så vi kan egentlig sette i gang og bare addere alle tellerne. Vi får 11 i andre gange 2, pluss 5 i andre gange 7, pluss 1 gange 9, pluss 7 i andre gange 5, pluss 13 i andre gange 1. Og tar det veldig steg for steg nå. Hvis du allerede har funnet svaret, så er det fint. 6 i andre gange 24. Så kan vi prøve å finne ut litt småregning, fordi jeg har i hvert fall en tendens til at når jeg skal skrive inn så store uttrykk på en kalkulator, så har jeg en tendens til å skrive noe som slurvefeil, som syntaksfeil, som at jeg skriver gangetegn i stedet for plusstegn, og sannsynligheten for at jeg gjør det er ganske stor når jeg skal ha med så mange forskjellige ting. Så 11 i andre, det er 121. 121 gange 2, det blir 242. Pluss 5 i andre, det er 25. 25 gange 7 er 175. Her er jo 1 gange 9. Lett. 49 gange 5. Det blir jo det samme som 50 gange 5 minus 5. Så det blir 250 minus 5, det blir 245. Pluss 13 i andre gange 1. 13 i andre er 169. Så deler vi det på 6 i andre, som er 36 gange 24. 36 gange 24, det er 864. Den tok jeg ikke i hodet, FYI. Så 242 pluss 175 pluss 9 pluss 245 pluss 169, det har jeg allerede skrevet inn på en kalkulator. Så det er 840. Så vi gjør 840, 864 deler, som er det samme som 35, 36 deler. Som igjen er sånn cirka lik 0,972. Så er det uendelig mange to etterpå. Og siden vi har betegnet at det er uendelig mange to etterpå, så er det jo ikke sånn cirka lik lenger, da er det jo nøyaktig lik. Så 35, 36 deler, det er rett og slett variansen til den stokastiske variabelen y i det tilfellet her.